Sony lager veldig bra telefoner, men alle telefonene har et plastbelegg oppå skjermen, og det skal beskytte skjermen mot riper, og det skal også beskytte mot at du får glasskår i fingeren hvis skjermen skulle bli knust ved et uhell. Det er faktisk et krav i Japan, og Sony er som kjent en japansk produsent, så det er årsaken til at alle Sony-telefonene har et plastbelegg foran, som veldig ofte får mye riper. Hvis det skjer, hvis Sony-mobilen får veldig mye riper på skjermen, så er det mulig å bruke en tynn kniv, en skarp kniv, plassere i kanten av skjermen, i kanten av dette plastbelegget, og løsne forsiktig plastbelegget. Selv om skjermen under plastbelegget er like ripesikkert som på en hvilken som helst annen mobiltelefon, som en iPhone eller en Samsung Galaxy S4 eller hva det skulle være, så har den et annet problem. Skjermen er nemlig ikke satt inn med et spesielt belegg, og dermed så får skjermen veldig fort fingeravtrykk. Fettmerker og fingeravtrykk blir veldig godt synlig på skjermen. Du vil også legge merke til at fingeren ikke glir like lett over skjermen som du gjør på for eksempel en Samsung-mobil. Det belegget som er på en del andre telefoner heter oleophobic coating. Det er et spesielt belegg som på en måte frastøter seg olje og fett, som for eksempel fett fra fingrene dine. Vi tok og bestilte en flaske med oleophobic coating fra eBay. Kostet rundt 150 kroner. Ifølge produsenten så skal 1-2 dråper med denne være nok til å behandle en skjerm. Og med en flaske på 10 ml så skulle det holde til å behandle skjermen mange ganger hvis det skulle trengs. Eller hvis du har flere enn en telefon du vil behandle. Det vi da skal gjøre er å pusse ren skjermen så godt vi kan. Da skal vi dryppe 1-2 dråper, fikk vi beskjed om. 1-2 dråper av dette her ned på skjermen. Den der. Og så prøver vi å gni dette utover. Da skal det, ifølge produsenten, ha blitt bedre.